Hei sånn, Johanna Vestin, din suksess i fokus, og jeg er godt over halvveis på de 60 dagene med videoblogg som jeg skal lage for deg, for du skal ha større fremgang og suksess i ditt eget liv. Og jeg er akkurat nå inne på mindset. Vi har jo snakket veldig mye om markedsføring, ideell kunde, resultater, hva er budskapet ditt, hva er din unike salgspåstand, hva er ditt signatursystem som skiller deg ut på markedet, hvordan du skal kunne jobbe tett og skape gode, raske resultater på dybden hos kundene dine med VIP-dager. Jeg har gått gjennom hvordan du skal tenke og rense opp i pengerot, hvordan du legger igjen penger på bordet gjennom å ikke ha gode systemer og ikke ha foundation, altså grunnmuren, godt på plass i ditt eget firma. Vi har snakket om hvordan du legger igjen penger på bordet fordi at ikke du står i din egen kraft, at ikke du setter grenser i ditt eget firma, at du ikke tar betalt det du er verdt å ta betalt. Og nå er vi inne på det her med mindset. Vi er midt i juli, og det er fantastisk, helt deilig vær hver eneste dag, så jeg storkoser meg i denne her feriedagene. Jeg er helt alene hjemme i dag en stund, og bare nyter hver dag. Og i dag så skal jeg snakke om nummer tre av de her syv tingene som jeg har valgt å ta opp i forhold til ditt mindset, hva som gjør at du saboterer for deg selv for å ha fremgang i din egen bedrift. Og nummer tre, vi har jo snakket om hva du tror og tenker, og ditt eget selvbilde, og nå er vi på nummer tre, som handler om frykt. Og frykten avgjør også hvordan du handler. Dette er kapittel tre i min egen bok, som heter Fra drøm til diamond, for spesielt for kvinner innen nettverksmarketing og direkte salg, men det her gjelder for alle, uansett hva du jobber med i din egen bedrift. Og når du sier at du ønsker å få store resultater i ditt liv, i din business, eller med ditt syfte, altså din oppgave her på jorden, så kommer alltid frykt og angsten til å dykke opp. Og det er ditt ego som gjør jobben sin. Ditt ego ønsker bare å passe på sånn at ikke du skal bli såret, skuffet og lei deg. Så den tenker, nei, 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 det der er skummelt. Vi er like bra og vi holder oss igjen her som vi er vant til å være. Du er redd for kanskje suksess, du er redd for å mislykkes, du er redd for at du skal bli overveldiget, for at du skal få kritikk. Du er redd for å bli oppdaget, spesielt kvinner sliter med dette her. At du egentlig ikke er så god som du har sagt, at snart så kommer de til å gjennomskue deg. De kommer snart til å forstå at du er nok ikke så god som de trodde. Og så må du bare ta enda en utdanning, sånn at du virkelig blir god nok. Det er veldig kvinnelig. Du er redd for å miste din frihet. Du er redd for å miste deg selv. Du kanskje er redd for å miste ditt ekte jeg. Redd for ikke klare å håndtere det som skjer. Kanskje redd for ikke klare å håndtere og tjene mye penger. Så vi har så mange rare ting som vi ikke forstår at vi er redd for, men som allikevel holder oss tilbake fra fremgangen. Det er veldig mye frykt som slår inn når man er en gründer. Det er den sterkeste personlige utviklingen du kan få, det er å starte ditt eget firma. Å leve i en tett kjærlighetsrelasjon og å drive sitt eget firma, de to tingene, også å bli forelder, gjør at du møter all frykt og angst som du har inni deg. Og for å lykkes må du gå igjennom det. Jeg har sagt det før, og den beste formen for personlig utvikling er å starte din egen virksomhet, for du blir konfrontert med all frykten. Og denne frykten stopper deg fra å spille det store spillet. Den stopper deg fra å handle. Og no action, no results. Så du trenger å lære deg å jobbe med frykten, ikke mot frykten. Nummer fire her er dine regler. Du har et sett med indre regler som du har laget for deg selv. Dette er spesielt vanlig for kvinner. Good girl, bad girl. Regler om hvordan du skal oppføre deg, og hvordan du ikke skal oppføre deg. Hva er det som er akseptert, og hva er det som ikke er akseptert? Du er redd for hva andre skal tro. Så utifra hva du tror at andre skal tro og dømme deg utifra, så har du laget deg en del regler. Disse reglene hindrer deg å handle når mulighetene dukker opp, selv om du i utgangspunktet selv har bedt om disse mulighetene. Hva har du for regler i ditt liv som du lever etter? Hva for regler trenger du å bryte for å komme videre i din egen virksomhet og i ditt eget liv? Du må skifte ut noen av dine indre regler for hvordan du gjør ting, og du trenger å skape et nytt paradigm for deg selv om hvordan ting skal gjøres.
Det er mye barrierer å bryte igjennom. Og jeg har nevnt for deg tidligere at hvis du virkelig ønsker å jobbe på dybden med dette her, så sender du meg en e-post på johanne@dinsuksessfokus.com. Fordi vi har en virtuell workshop som 7,5 timer, som virkelig går på dybden inn I ditt eget mindset for å hjelpe deg og kvitte deg med frykt og angst og skamfølelser, alle de her indre tingene som stopper deg og hindrer deg fra å frigjøre den låste energien til å gå videre. Så se på hva dine regler som holder deg igjen fra å lykkes. Vi snakkes I morgen igjen, og frem til det så ønsker jeg deg en fantastisk dag videre. Ha det bra!